innom skobutikken Skills I Trondheim, Norges beste skobutikk. Hvis du sier Shafkat, så får du 20 klapp I ansiktet. Nå så står jeg og venter på taxi, fordi jeg skal til Norefjell sammen med Nordic Pro, og ja, det skal bli en helgevlogg. Jeg kommer til å slå alle vloggene inn I ett. Nå kommer taxien min. Hei, det du skal kjøre, Nelly? Ja. Ja, hei! Vi går jo faen ikke an å sove I den bussen her. Vi får jo beltespennet inn I... Jeg og Chrissy B får hele denne greia her for oss selv. Fy! Fy fenn! Damn! Her la du deg, ja. Så flott da. Wow! Det to doer? Men jeg kan ta det rommet her, ja. Faen, så nice! Hva som her da? Det enda en seng her. You can choose and pick. Åh, fy faen, det var svært, ass. What? Oh my gosh. Oh my gosh, så fint! Det dotten som gjør deg! Nå så vi hytta til Marte og Maria for Girls Taco Night. Hva skjer her? Her skal vi ha innspilling av fokusert Card Against the Humanity! Som du gjorde. Jeg ser på mamma med trebein som sitter. Åh, ja, sånn, ja. Og det gøy, da. Det så jævlig fett. Kjempe, liksom. Og det at Kristine Bremnes sitter sånn helt uskyldig. Ja. Og så kommer det mens griset, så tenker jeg som det der Køste eller Nelly. Det her bare et skald. Hva slapp FN med fallskjermen til de afghanske barna? Ok, ikke fint. Ikke sitt, det ikke poker, Nelly. Nå skåler vi. Fy faen. Nå så jeg tilbake I hytten. Kristine fremdeles oppe. Det dere så I stad, det var vi driver og spiller inn noen greier til Nordic Screens, som heter blant annet Card Against Humanity. Det kjempegøy. Og så noen av kortene skrevet selv, der vi YouTuber med, da. Det veldig gøy. Jeg gikk ned nå, klokka halv ett, og jeg kjempetrøtt og sliten. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle redigere, men jeg vet ikke helt om jeg orker. Oi. Men jeg skjønner ikke. Hvor resten av lysene? Jeg blind, eller hva? Så her skal jeg sove I natta. En liten funny historie. At vi fikk beskjed om at vi skulle ha med oss sengetøy, og med tanke på at jeg har king size bed, så trodde jeg at vi kom til å få enkelt senger. Så jeg sleit skikkelig med å finne. Til slutt så spurte jeg Ole Johannes om jeg kunne låne av han. Og da sa han, ja, ja, sure. Og så kom jeg hit, og så... Ja, det dobbelt seng da. Så ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal... Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre, men det får jeg finne ut av. Jeg legger meg nå, I hvert fall, tror jeg. Så snakkes vi om et sekund til hotellfrokost, og... Masse kule greier. Massasje. Og det fullt. Så det var jo jævlig kjipt. Fordi det var det jeg gledde meg mest til med denne turen her, at jeg kunne bestille meg en massasje. For det trenger jeg. Men så hadde de bare 20 minutter igjen. Første etasje. Det ikke noe vits med massasje igjen. Se, så fint det her. Det som så fett at Gol ikke langt unna her. Og for dere som ikke vet det, så jeg født og oppvokst på Gol. Og så så jeg på Maps. At
Gol ligger jo bare sånn en time herfra eller noe. Og det kan jeg forstå, for jeg har fått sinnssykt god smule ned her. Greit. Nå ser jeg i hvert fall planen at vi skal på spa. Så vi skal bade litt. Stampe litt. Bade litt. Bade litt og bade litt. Jeg skal virkelig relaxe i dag. Og så vet jeg at vi skal filme noe mer greier til Nordic. Å finne de hyttene her er helt umulig. Her så drar vi rundt og loka i natt. I mørket. Man finner jo ikke forskjell på noen av de hyttene her. Jeg tror jeg bor der. Omg, oh, ser så fint. Bortover her er det velværespa. Oh my god. What? Skal du ikke spise hele den? Hva er klokka? Er det brød? Ja. Du mobber meg først i livet, så skal du mobbe meg på vloggen. Ok, har du ikke? Hvem er det som har mast seg til butikktur? Du er takknemlig for det, sant? Ja. Eller et annet spørsmål. Hvem er dårligst å planlegge? Au, hva faen? Åh, vi sitter fremme, yes! Nå har de ikke fått seg egen bil. Fresh! Ja, men det lukter liksom ikke ny bil igjen. Det lukter rar, din. Rami! Nei. Spør om bekreftelse. Jeg har bekreftet. Der er den! Woo! Okay, ja. Kan du blæse den nå, liksom? Kiwi Noresund. Mm, da er det denne veien her. 4,2 kilometer. Skal du bare ha godteri? Ja, jeg skal ha Deo. Ja, det trenger du. Nei, men nemlig du. Ok, jeg må fortelle dere Tines merkeligste greie. Det er en Tinder-samtale som skjedde i dag. Hvor en fyr skriver, hei Nelly, hva gjør du på Norefjell i dag? Jeg bare, hei, jeg er på jobbreise. Hva med deg? Han bare, cool, det er jeg også. Og så spør han meg hvor jeg bor igjen, og så sier jeg Oslo liksom. Han bare, ja, jeg også, men jeg mente hvor på Norefjell. Så sa jeg hotellet. Og så sier han, fett, i hyttene eller oppe på hotellet? Jeg bor i en av hyttene. Og jeg bare, hyttene, og vi sitter i bilen, jeg, Kristine, Romy og Sebastian. Så blir vi helt sånn, hva faen er det her, liksom? Så skriver jeg at ja, vi bor i hyttene, og så sier han, tror vi gikk forbi hverandre i går? Og så kom jeg på det med Kristine, at når vi drar og lette til hyttene i går, så gikk vi forbi tre gutter. Ok, det kom noe av vinduet, så jeg flyttet meg. Så skriver jeg, åja, var det du som gikk med de to andre guttene, liksom? Og han bare, ja, og du gikk med venninna di, for da gikk jeg med Kristine. Jeg bare, hei, ja. Han bare, vi stoppet rett etter dere gikk forbi. Jeg bare, hvorfor det? Han bare, jeg synes det så bra ut. Jeg bare, ha, takk i like måte. Så sier han, takk, takk. Bor dere på første rad ut mot sjøen? Og vi gjør jo det, og vi bare sånn, jeg kan ikke si hvor vi bor, liksom. Så jeg bare, nei, du da. Han bare, åja, men mine venner mente bare at det bodde to jenter ved siden av oss. Og jeg bare, vi er mange jenter her da. Bare, hvor mange er dere da? Jeg bare, men da for faen, skrev jeg, vi er sånn 15. Vi bor i hytte nummer 5041, og vi bor jo i hytta ved siden av de. Og så spurte han om vi skulle drikke i kveld. Og så skriver jeg, ja, jeg tror det. Han bare, cool. Har dere lyst på selskap? Vi har 21 liter rødvin. Ok. Han bare, ja, du må si ifra da. Vi har 5 gutter som kjeder oss her. Men det var bare så jævlig creepy. For det var sånn der, hvilken hytte bor dere i? Lalalala. Så de vet fremdeles ikke hvor vi bor. Fordi jeg sa at vi ikke bodde der. Å, herregud, så jævlig creepy. Men de var veldig kjekke da. Men det var veldig creepy.
Og det er der. Det er der, så hva? Det er der danskene bor. Og det er gøy. De er så mange da. Vi skal opp her. Her er det snarvei. Ok, men da vet vi hvor de bor. Vi er skikkelig på denne bilen her. Han sa jo hvilken hytte de bodde i. Ja, 41 tror jeg. Nei, 40, 44. Hva skal vi nå? Ja! Ikke blurry som det jeg ser nå. Kvart over to. Det var egentlig litt tidlig. Danskene gikk ikke bra, ass. Eller dansken. Det var litt fucka, fordi han tok med seg masse danske kompiser, og de var helt gale. Og han jeg matchet med, han hadde tatuert insane på innsiden av leppa. Så... Kompis var helt snor. Ja, vet du. Han var kjemperar. Klodde på folk og sånn. Ja. Jævla dansker, ass. Så, nå skal vi sove. Gidder ikke vlogge i morgen. Så. Skal vi si godnatt? Godnatt! Godnatt!